Slik kan det gå dersom ukyndige malere går løs på en gammel bygning. Bor du i et verneverdig hus, bør du være ekstra varsom. Svært få i malerbransjen vet hvordan en skal behandle gamle hus. Veldig mange av dem har god kompetanse på å male på moderne flater. Naturligvis. Gipsplater, sparkling, store flater. Men veldig få har kompetanse til å jobbe på antikvariske bygninger eller på eldre overflater. Brenne har lang erfaring med å bevare gamle bygninger, og han jobber på gamle måten. Jeg bruker linoljemaling fordi at det er et veldig bra alternativ til de moderne malingene. Den eldes på en måte som gjør at den blir vakker når den blir gammel. Når tradisjonell maling vært påført på rett måte, blir resultatet slik. Huset er fra 1890. Det er malt tre ganger siden 1890, og det er linoljemaling. Det finnes ikke skader i disse overflatene i det hele tatt. Og det er fordi at det er gjort riktig. To tynne strøk, og da står det utmerket sånn som dette. Og det kommer til å stå i mange år til før vi behøver å gjøre noe med det. Det er ikke mange igjen med den samme kunnskapen som brenner. Norsk Kulturminnefond frykter for de mange verneverdige bygger i Norge. I verste fall kan man jo risikere at huset rett og slett blir så skadet av feil malingsbruk at man er nødt til å skifte enten trepanelet totalt eller pusse om da en murt bygning. Nå etterlyser de bedre opplæring av malere. Det som er viktig er at man begynner å se på malefaget som et fagområde som krever spesiell kompetanse. På lik linje med snekkerfaget eller smedyrket eller andre håndverksfag. Innenfor malerutdannelsen burde det også være deler som tar for seg tradisjonsmalerhåndverket. Opplæring, opplæring, opplæring. Det er det eneste som hjelper.